Da står vi her med Roy Vossberg. Ja, gratulerer med seier. Hvordan oppsummerer du? Nei, altså det var jo vi møter en god motstander, og om vi vinner eller om vi skal være uavgjort eller de skal vinne med et mål, altså det betyr jo ikke så mye. Så det som er viktig for meg er at de gjør en god jobb. De jobber steinhardt, og det er nøkkel. Skal du oppnå noe, så må du jobbe steinhardt. Det ligger i bunnen for alt du skal gjøre. Så, og det er positivt, og det er masse ungdommer på laget. Vi måtte jo bytte et par spillere i første omgang, men det er masse ungdommer, og skal de bli gode nok, så er de nødt for å få prøve seg. Altså, sånn er det bare. Hva var du ute etter i dag? Jeg var ute etter at vi fortsatte det som vi gjorde mot OS, at vi fortsatte det, at det er et kollektiv som er ute på banen, at vi jobber steinhardt sammen. Sånn? For det vi kan være så stjerner man bare vil, altså. Men hvis ikke du er en del av et kollektiv, hvis ikke du er en del av laget, så faller alt sammen. I dag så møter dere et Obos-ligat lag som skal kjempe i to divisjoner over dere. Dere henger bra med, føler jeg. Føler du at ting begynner å sitte for dere? Nei, det er tidlig igjen, så jeg tar ikke over fordi vi har vunnet noen treningskamper og sånn som dette her. Det er noe lenge igjen til sesongstart, og vi har ikke fått et eneste poeng enda. Så ting kan jo forandre seg, og alle lagene jobber på det. Men vi skal gjøre så godt som vi kan, og vi skal, for å si det sånn, skal de vinne mot Fyllingsdal, så skal det koste dem. Altså, det skal ikke være fordi at vi gir opp i hvert fall, sant? Vi skal ha litt karakter og ryggrad, det er viktig. Det må alle lag ha. Hvordan har oppkjøringen vært hittil? Nei, den har jo for så vidt gått greit. Vi begynte jo i januar, så vi er jo på etterskudd. Vi er jo på etterskudd med det meste, da. Men hardt arbeid, det lønner seg som regel. Så får vi ta det som kommer og gjøre så godt som vi kan. Og er vi gode nok, så er vi gode nok. Er vi ikke gode nok, så er vi ikke gode nok. Vi skal i hvert fall jobbe hardt for det. Lykke til. Takk for det.